Nå skal vi se på hvordan vi brygger espresso. En espresso-oppskrift består av to elementer. En del kaffe og to deler vann. Start med å nullstille vekten med bajonetten oppå. Doser så den mengden som passer til din filterkopp. Et godt utgangspunkt er 18 gram kaffe. Hvis espressoen bruker for lang tid på å renne gjennom, justerer du kvernen litt grovere. Men hvis den fosser ut, så må du justere kvernen litt finere. Men her er det kun snakk om et halvt til ett knepp av gangen. Fordel kaffen jevnt rundt i filteret og press ned med tamperen med et tampetrykk på ca. 15 kilo. Børst av filterkoppen og vingene på bajonetten. Sett bajonetten tilbake inn i maskinen, nullstill vekten med koppen oppå og doser ut dobbel mengde. Cirka 5 sekunder etter du har trykket på doseringsknappen, begynner espressoen å renne ut mørkt og smalt. Før den utvider seg og blir jevnere og lysere i fargen. Mot slutten flakker strålen, og du ser at det kommer ut mer vann enn kaffe. Her kan du dele espressoen i to enkle espressoer. Eller bare bruke én kopp og servere én dobbel. Hvor lang tid dette tar, er relativt til hvilken kaffe du bruker, men aldri kortere enn 20 sekunder.